på livet. Oi, det en dude I basen der. Kan du ødelegge, eller? Ja, han. Ja, jeg fikk han. Ta kista. Ta en kista I midten her. Kista? Her. Bygg cage opp på han nå. Dra kista over. Ja. Bit. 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 Ja, det blir bra. Kom, det. Bit. Kan han skrive. Der. Der han. Det jo mobberne som kom hjem. Stå fra side til side. No! Hva står det mitt? Får du ikke taket? Jeg kommer her. Ta den. Ping pong! Åh, det står en fyr her! Oi! Ja! Mike, nei, ikke drep han! Det en fyr som rir! Kom igjen, ta han her. Skyt han. Ta bolla nå. Nei, kaster. Nei, jeg drepte han, jeg. Ja, jeg tok den. Han kom så ut av bolla, han andre. Jeg tok den. Jeg fanget han igjen. Jeg lager bur. Make cage. Kødder du? Ikke noe klær. Få dra han litt I vannet, så han vet hva som skjer. Nei, ja. Jeg må jo plukke den opp, ja. Buret klart her. Ja. Call the rape drive. Han har skjønt tegningen, han. Skal jeg doppe den? Hold da, her. Vi har menneskeliv I våre hender. Shut up, you fools! Shut up! Let's hear it happens. Den beriktet det... Skal vi kødde den? Kom igjen, vi dytter. Ja. Oi! Jeg kom opp på den. Jeg så den. What the fuck? De folka var I staden, de var 4-5 stykker. Det en fyr oppi der. Nei. Glem det. Dinosaur? Ja, jeg tror det. Det det ikke. Det ikke? Nei. Jeg har ikke bolla. Det en dritt. Jeg kommer. Dette begge! Og to stykker! Hva faen? Hva de gjør da? Se, Dark Seed. Kvarpis. Kvarpis. Begge flyr. Kommer sånn her, kom igjen. Nå på hva med Tibi. Ja, så skriver vi ned opp hverandre. Ja. 1, 2, 3. Nei! What the fuck? Ope da. Kom inni. Ok. Ok, gå. Wow! Ja. Ikke at her noen, så det en saur. Åh! Her ble syk vei, da. Er det? Ja. Spør meg om det er 3 folk her. Jeg killa den ene med du, da. Hva er det du gjør det? Jeg killa alle tre! Nice, bro. Jeg bak en gud, hvis jeg spå meg rett bak en gud. Det var litt dyrt å kille en gud, hvis du kunne klippe opp I gang til. Det var så jævlig skjønn. Ja, akkurat det jeg skulle si. Hva det noe? Det var faktisk vits å kille bak. Nei, jeg møtte en annen tur. Når jeg kastet bordet etter ham og bomma, så kom jeg og kastet på meg og faen ham. Og så kom jeg tilbake og kastet bordet på ham. Insta karma skal jeg ha. Hva
Moxa, han har bare 20 expertise. 20? Mm. Han nok på meg. Det har vi. Ja, jeg på andre siden av han da. Sømmingen var litt fucka, ass. Det er meg. Går til teabaggen. Da trykk spam control oppå. Oi, faen, jeg døver selv. Faen! Jeg jo! Nei! Jo! Alle døver! Gjæren din sær da! Skal ikke bare... Skal gå inn? Innover? Jo. Det er ikke en dritt å ta opp her. Er det jo dødt dyr, tror jeg? Nei, det er en dude. En dude, ja! Oi, shit! Åh, han sitter med skjoldet. Jeg catcher han. Ja! På han, følger han. Fuck, ass. Det var lett, det var random, ass. Oi, jeg mistet den. Too bad, skrev jeg. Du, hva for noe? Jeg mistet den. Mistet den? Ja, jeg tok fra vekk, så. Det var Mox, da. Nei! Rarfri. Han som sniker seg oppe der? Mhm. Kom igjen. Klart. Kommer. Tok den? Ja. Se hva jeg skriver nå. Det er han igjen, boss! Han er på streak i dag, ass. Nei! Han stakk. Not today, så lagde han ut. Her er det han. Eller forbi... basen på noen. Skal bare sjekke. Nei, der er en fyr, ass. Alene? Med pip. Han tok som skjold, jeg beider på det. Han skjønner hva han skal gjøre. Han drepte dyret mitt, men jeg drepte han. Jeg hoppet dyret mitt, vet du. Og dyret mitt fortsatte å løpe på han. Så han brakk nakken. Jeg hadde tenkt å hoppe av etter jeg løp inn i en busk og spydde han. Men jeg klarte, men dyret mitt var så kjent å fortsette.